damer og herrer. Mine damer og herrer, vi skal sette dere ytterligere inn i humorens verden, nærmest en humor i mørket. Vi skal oppsummere hele historien til moderne norske humor i et lite foredrag, der jeg skal fortelle, Jon Niklas skal spille, og Anders skal forsøke å levendegjøre våre humoreksempler. Hallo, hallo. Men når slike foredrag er til dem som blir veldig kjedelig, skal vi oppsummere hele den norske humorhistorien på bare 5 minutter. Så da setter vi i gang. Folk har laget humor helt siden antikkens Hellas, da Sofokles med sitt tragikomiske stykke Ødipus ga modderføkkere et ansikt. I Norge har vi opp gjennom årene fostret humorister som Ludvig Holberg og Nils Kjær, men vi må kunne si at den første og største humorsuperstjerna i moderne tid var Leif Juster. Deri dutten, fusjon, fusjon. Men senere Rose og Jens Bok Jensen styrte januar, holdt Juster hus sammen med Ernst og Karin Isen, Karsten Byring og Arve Oppsal på gamle ærverdige Edderkoppen. Humoren på den tiden må sies å være relativt ufarlig, til tross for ivrige forsøk på politisk satire fra Karsten Byring. Han er Adolf Hitler, var en skikkelig tullekopp. Først på 60-tallet dukket opp en farligere og frekkere britisk inspirert humor i Norge. To gutter som har slet med noe så vågalt som presteskap og nynorsk var blant annet Harald Heidesteen junior. Å, sverre, sverre, du skuttret i fjor. Du slettrar, du slettrar, du var slettig! Han var alltid sammen med sin faste vesentjenmakker, Barbe Fleksnes, alias Rolf Vesenlund. Det er jo! En gjeng fra Grenland dukket opp omtrent samtidig. De kalte seg Dizzy Tunes og underholdt med musikalske humorshow, der Thor Erik Gunnstrøm og Yngvar Lumme spilte masse morsomme figurer med løstenner. Er det flest nå som tar jeg deg på nasa? Gjengen hadde ofte også med seg Grete Kausland og en svenske som var svært glad i å parodiere Elvis, Benny Borg. Jesu, sier du det? Vi går inn på 70-tallet, og i 1970 debuterte nok en folkelig humoristisk artist med en lett gjenkjennelig stil, allerede nevnte Øystein Sunde. Det var det gøy, Gusselfjord, at Bjørn Gente har fulgt i spor og kom ikke hjem før dagen etter. Nei, du tenkte meg lenger, setter du film i kjør. Via NRK Radio fikk den norske folk sitt bekjentskap med Stutum, alias Bjørn Sand, og ikke minst med en udødelig norsk humorform, Kosseriet. En som fikk mange til å flire til tross med noe tørr humorstil, var Herbjørn Sørbø. Det var som mannen sa til kjæringa. Han er ikke stor, men han er god å sitte på. Han ga kjæringa et sukkertøy. Og en annen som debuterte på 70-tallet med sine jordnære kosserier, var den alltid like trivielle Øyvind Thorsen. Naboen min, han er så glad i sommeren at selv om det er 30 minusgrader så går han ut i shortsen. Rundt omkring i Norge på samme tid turnerte en fersk komiker med sitt enmannsshow, der han av en eller annen grunn var utrolig opptatt av at han skulle kjøpe kakao på togstasjonen på Hamar, Jon Skolmen. Å, Hamar, Hamar, så flott det, Hamar, Hamar. Vi kommer til togstasjonen på Hamar, og kakao på stasjonen, Hamar, Hamar, og kakao bare rant. I 1975 ble radioen et humormedium også for ungdommen, da han var premiere på den absurde radioserien Bedre sent enn alvor med Knut Lystad og Lars Mjøen. Og i Bedre sent enn alvor i dag skal professor Adolf Hipp forklares betydningen av ordet postei. Postei! Det er et sted å være! Enten ned hos meg, eller opp hos deg! Og så dukket det plutselig opp tre gærne gutter i grønne tights, Prima Vera, bestående av Jan Teigen. Så fint! Og det er det idiot. Tom Mathisen, hør! Og en fyr vi må kunne si var den første som forsøkte seg på stand-up her i Norge. Herodes Falsk. Herre! Nå skal jeg fortelle deg sånn. Jeg åpner noen min jævende. Dama vi sa til meg at jeg elsker som en ikke bøkka. Jeg er ferdig på 2 minutter. Og etter tiden i Prima Vera fortsatte Falsk og Mathisen å lage en mengde intelligente og fengende humorlåter. 1, 2, 3, 4! Kveld, for de hadde ikke det en band 450 øl. Så jeg gikk bort til dem i kassen.
jeg var ikke flink. Jeg sa gir du ikke meg de ølene. Så vi er hvertfall til på titta di. Pikka, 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 pikka. I 1976 gikk Lystad og Mjøen fra radio til TV, da de slo seg sammen med Trond Kirkvaag, som tidligere hadde jobbet sammen med Jon Skolmen. KLM lagde TV-serier som Brødrene Dal, Sky TV og Fjærsynet, der Trond Kirkvaag imponerte med sine utallige parodier. Bare en liten bærsillerusk. Norsk filmdagen som vi tenkte i kjennskap med ny norsk filmkunstner, som har vi stor fremgang og så fint. Men til tross for at KLM regjerte på TV-skjermen på 80-tallet, kunne han fremdeles skru på radioen og høre nye kasserier med Øyvind Thorsen. Naboen min! Han er så glad i påsken at selv om det er sommeren, så går det ut i gul T-trøye. Noen stor humorrevolusjon kan vi ikke si kom til Norge før i 1993, da en ny humorsjanger for alvor fikk fotfeste, nemlig stand-up. På Aker Brygge kom det i gang et moromiljø der komikerne fikk gjøre sin første forsøk på å mestre den nye stå-opp-sjangeren. En sentral skikkelse her var Bjørn Eidsvågs bror Eddie Eidsvåg, som mente at vitser er noe du gjerne kan låne av andre. Er du fra Snåsa som treier deg på en dose? Du skal fan ikke hvordan det er noe. Så da reiste komikerklubb ble stiftet 1994, ble Eddie leder, mens nestleder ble evigunge Jonny Kristiansen. I hagen om oppbyringen, og jeg bare, ja! Og en annen som debuterte tidlig var en intelligent satiriker kjent fra radio og bøker. Han sto gjerne på scenen og underholdt med sine kosserier, Are Kalve. Og jeg sier ja, takk. For det er nok jeg liker, så er det frembrudet humoristisk kosserier, men fortsatt med oss i tiden. For eksempel er uavbrutt og uinspirert med to lange stemmen. Med et samtlige mennesker på første rad, nærmest hypnotisert. Jeg føler at jeg kommer ned djup transe. Jeg vet noe for eksempel, for jeg på venstre siden av salen, jeg stopper lyst ikke på boka mi Harry. For jeg på høyre siden av salen, for lyst ikke på boka mi Bibelen 2. Og du får lyst til å høre 42 timer i strøk, palo i uken. Med fra starten var også en fyr som het Steinar, som av og til kledde ut som Jon Skau. Corny! Norges første kvinnelige stand-up-komiker entret scenen, Trude Mette Johansen. Jenta, jeg har jo så store puppa, ikke sant? Så når jeg våkner om morgenen, så hører jeg faen ikke vekker klokkeren av meg. Stand-up ble straks populær på steder som Christian Kvart, og folk som tidligere hadde redd med revyen fikk nå en ny arena å prøve seg på. Alle gutta i Lompelandslaget gikk til stand-up-scenen, for eksempel Lillehammer store sønn Atle Antonsen. Talentene strømmet fram på stand-up-scenen, og stand-up ble som regel arrangert i buler der det ble konsumert mye øl. Og lydeffekter var ved Dagfinn Lyngbø. Også en Ingmar må også med fra starten, selv om først og fremst ble forbundet med en kampanje for fjellvettreglene. Uflaks! Nå tjener Åsberg ikke mye til fett med penger som programleder i komplottet. Flaks! Mange komikere gjorde seg kjente på å parodere kjendiser. For eksempel, Rune Andersen paroderte kongen. Dronningen og jeg. Jonas Rønning paroderte kongen. Dronningen og jeg. Og Herodes Falsk paroderte kongen. Dronningen og jeg. Mediene ble mer og mer opptatt av norsk stand-up. Tross for det skjedde mye, også på andre humorfronter på midten av 90-tallet. Mens Benny Borg lå på sykehus og gjennomgikk en kneoperasjon etter sitt 2000 Emmy-show, gjorde lille lørdagen i en dag med Bård Tufte Hansen og Harald Eia. Ja, og Tause Øystein. Otto Jespersen gjorde stor suksess på NRK TV, men han kunne fremdeles skru på radioen og høre nye, helt ferske kosserier med Øyvind Thorsen. Naboen min! Han er så glad i pinsen, altså! Stand-up-komikerne gikk til TV. Thomas Gjertsen gjorde stor suksess med mandagsklubben på TV Norge. Ja, sier jeg. Og radioprateren Espen Thoresen gikk fra radio til scenen. Så var jeg den, så kom jeg dit, så sa han det, så sa han at det gikk på den Melina, sa han. Altså, da var Melina, da. Det er jo mer rart, da. Du tror han fyller meg tullisk, da.
Da Jon Skolmen så alt det her, forsto han at det han drev med hele tiden egentlig var stand-up. Han satte opp sitt eget Jon Mønn-show på Scene Vest, der han dro fulle hus med sine aller beste historier. Åh, hvor hånd! Så her, her vi står i dag, kan vi bare konstatere at humoren i Norge fortsatt er i utvikling. Det har dukket opp nye talenter som Tommy Steine. Fy faen, jeg er konge. Og Robert Stoltenberg. Tommy, han er så søtt. Nå drar han på kiosken og kjøper en leger, så. Men de gamle gutta i gamet, de holder fortsatt koken. De fornyer seg stadig og bidrar til en mer spennende norsk humor. Til høsten kommer det nemlig endelig et nytt show med Tom Mathisen og Herodes Falsk. 1, 2, 3, 4!